Hei, nå skal jeg vise deg funksjonen sortering og filtrering i Excel, og jeg skal også vise hvordan du fryser en rad eller en kolonne eller noen celler i Excel. Det kan være veldig greit når man skal bla seg gjennom store mengder data. Ok, la oss titte her. Jeg har en tabell. Den inneholder fornavn, etternavn, hvem klasse tiltenkt elev tilhører, hvilken lærer som underviser denne klassen, og kjønnet på elevene. Det har jeg nå på øverste rad i Excel. Da går jeg fra skillekort hjem, som man ofte står på, så går jeg til skillekortet som heter visning. Så trykker jeg på visning, og så har jeg et valg som heter frys ruter. Jeg trykker på pil nedover, og her har jeg litt forskjellige valg. Her kan jeg velge å fryse gitte ruter. Det forutsetter at jeg har merket på forhånd de rutene jeg ønsker å fryse. Jeg kan velge å fryse øverste rad, det vil da si rad 1 i dette tilfellet. Eller jeg kunne gått ned her og valgt frys første kolonne, altså kolonne A nedover hele som fryst. I dette tilfellet så velger jeg nå frys øverste rad. Trykker jeg på den. Og det vil se at hvis jeg scroller meg nedover nå, så vil vi oppdage at tittelen på toppen med fornavn, etternavn, klasse og så videre, det blir konstant, mens dataene går oppover og nedover på denne måten. Det var frysing av en rad. Så skal jeg vise en annen ting. Da går jeg og merker disse faneoverskriftene mine, altså det hva som dataene inneholder. Og så går jeg inn på skillekort hjem, og så går jeg bort til sorter og filtrer. Det ligger ganske langt borte til høyre. Trykker jeg på pil nedover, og så velger jeg det valget som heter filtrer, og så klikker jeg på det. Da vil dere se at det har kommet sånne drop-down-menyer etter hver faneoverskrift på kolonnene mine. Ok, nå skal vi gjøre en oppgave, og oppgaven her er nå at nå er vi bare interessert i klasse 3B. Så ut fra de dataene vi har, så vil vi bare se data for klasse 3B. Det gjør vi på følgende måte. Vi går nå bort på klasse, og så tar jeg vekk merk alt, som er da alle i tabellen, og så går jeg og haker av for klasse 3B, og følg med på skjermen nå. Når jeg trykker OK, så ser dere at her forsvant alle de andre, unntatt de som var i kolonne C, 3B, så 3B-ene ser jeg fremdeles. Nå skal jeg vise, hvis jeg skulle fortelle noe om 3B, så kan jeg da markere ut klasse 3B, høyreklikke og velge kopier, eller ta Ctrl C. Så går jeg over en ny fane, oppretter en ny fane, og på toppen her så tar jeg Ctrl V, eller lim inn, og da har jeg limet inn klasse 3B. Så skal vi vise at vi faktisk kan gjøre enda mer enn som så. Vi er kanskje interessert i bare jentene i klasse 3B. Ja, det kan vi også få til. Her har vi et ikon som markerer at den er nå filtrert på klasse. Så går jeg i tillegg bort på kjønn, trykker på drop-down-menyen på kjønn, tar og trykker merk alle, den skal vekk, og så trykker jeg bare på jenter, og så trykker jeg OK. Og da ser vi, da er det bare 4 elever igjen. Jeg kan nå ta og markere dette, ta Ctrl C, gå over til den nye fanen jeg lagde, og ta Ctrl V for å lime inn. Og hvis jeg ønsker, så kunne jeg skrive jenter, sånn at det var overskriften som var tydelig, og jeg kunne skrive klasse 3B på toppen hvis jeg måtte ønske det. Kan i mange sammenhenger være veldig nyttig dette å kunne sortere og filtrere på en effektiv måte i Excel.